Og hjertelig velkommen til Tante Grete strikkepodcast. Dette episode nummer 56, så det begynner jo å bli noen episoder nå. Og i dag så skal jeg snakke litt om strikk, litt om søm. Og så kommer vi ikke unna gullsamstrikken, eller gullsløyfestrikken. Og så skal vi faktisk snakke litt om krus. Så da bare starter vi, tror jeg. Så. Nå har det blitt sommer. Det er 2. juni i dag. Og temperaturen begynner å bli veldig, veldig bra. Derfor ikke så mye strikk på meg i dag. Men litt er det jo. Halsen her, eller hva man skal kalle det, den har jeg faktisk ikke brukt så veldig mye, men nå etter at man bare skulle gå i sånn her ute, så var det egentlig veldig kjekt, for det har vært litt skarp vind. Og det her er jo The Shift. Jeg hadde samstrikk sammen med Sigrid Anette og Nina i Den glade tråd, og i vinter en lang gang. Jeg tror vi begynte, eller om vi skulle være ferdige til nytt, jeg husker ikke. Den er designet av Andrew Mowry, og det er en crazy soberball og et fabel knitwear garn. Det er i det mørkeblå, så er det glitter. Men det er ikke sikkert dere ser, men det er noe glitter der i hvert fall. Så det er det jeg har på meg i dag. I tillegg til en ordakjoler da. Så jeg tror egentlig vi bare starter på og kjører strikkekontent i dag. Jeg har jo strikket litt på ting som ikke jeg kan vise frem. Og det har med gullsamstrikken å gjøre. Teststrikket, det her sjale. Og det i neste episode så er det blitt lansert. Da skal dere få se hvordan mitt ser ut. Så det kan dere ikke se nå. Men jeg har strikket ferdig et stort annet prosjekt. Nemlig denne. Det her er jo en zipper sweater i designet av Petit Knit. Størrelse large. Strikket i vams. Det er farge nummer 417, hvis noen lurte. Og jeg har da skylt den opp. Og lagt den bare sånn pent etter målet som skulle strikke. Den ser jo sånn ut inni. Så, den er ferdig. Dette skal være en gave som skal gis bort nå i juni. Det er så litt feil tjukkelse nå i juni, men jeg tenker hyttegenser er hyttegenser. Den skal være tjukk den. Men vams, utrolig deilig garn. Og det blir det helt sikkert strikket mer i. Jeg har blitt veldig, veldig glad i det garnet. Er jo egentlig litt for tjukke pinner for meg. Liker meg jo egentlig kanskje ikke tjukkere enn 4-4,5. Den her er strikket på 5. Og det hender jo at jeg er oppe på pinne 6. Veldig sjelden. Jeg strikket ganske intenst på det ene siste ærmet. Og da hadde jeg litt vondt i armen altså. Til tross for at jeg ikke pleier å ha det. Men altså, første prosjekt, eller egentlig andre prosjekt, ferdig. En zipper sweater, Petit Knit i vams. Så driver jeg fortsatt med litt sånne gaver som skal gis bort. Jeg kom på at jeg hadde lyst til å gi bort et par av disse her. Og dem er det sikkert noen som kjenner igjen. Det er Comfy Cable Fingerless Gloves
av lelenitt. Jeg synes de veldig fine. Jeg mener at det her var et gratis mønster tidligere. Og om det var på Ravelry, eller om det var en nettside som jeg lastet det ned fra, det vet jeg ikke. Men når jeg skulle inn og finne de her nå på Ravelry, så var det ikke lenger gratis. Og jeg kunne ikke skjønne det da, at hvis jeg hadde lastet det ned på Ravelry, så skulle det bare bli borte. Men er det noen andre som strikket disse her forrige gang vi holdt på? Og har de på Ravelry som gratis mønster? For jeg skjønte ingenting, ja. Men jeg hadde altså så i huet at jeg skulle strikke de her, og fant ikke noe som liksom som kunne tilføre det så veldig gratis allikevel, og dermed så kjøpte jeg mønstre. For det kommer sikkert å bli flere av de. Jeg synes de veldig lekkere. Og det her strikket i et garn som jeg har farget selv, som rester etter Here Comes the Sun genseren min. Den er da feltet med italiensk. Til og med fått litt sånn kjærlighetshår inni, ser jeg. Feltet med italiensk både på tommel og her. Og lagt opp helt vanlig her oppe. Så et par cozy cable fingerless gloves av Lily Knit. Hjemmefarget garn. Så blir det jo noen sokker i løpet av måneden på meg. Det er liksom go-to veskestrikken min da. Og det første som jeg var ferdig med, det var jo de her som dere har sett sist. Jeg hadde jo lagt opp på den ene tåa, og så sier jeg da på forrige episode at jeg skulle felle med tå, og så fikk jeg spørsmålet, hvorfor skal du det? Da blir jo stripene feil vei, eller motsatt vei på den andre sokken. Ja, det hadde det kommet og gjort, så tusen takk til deg som sa det. Så det endte jo med at jeg da felte av med en vrangbord, som hadde jeg gjort, tror jeg. Og så satte jeg jo på etterpå hel. Og her har jeg jo brukt virkelig rester. Så det på en måte en sokka hver. Men jeg tenker at likevel så er det et par. Fordi de jo liksom sånn matchy par. Litt klom. Strikka i eget farvet garn som jeg kaller for Malin 2023. Fordi det Malin sine farger, Malin i strikkerska, som var min svigerdatter. Og det var hun som bestemte fargene. Men det ble jo artig allikevel. Så de skal også gis bort som gave nå i juni. Et par skogssokker til en mamma. Og så har jeg strikket et par til, og de har jeg faktisk ikke fått blokka enda. Men det her er jo restegarn etter Visteria fra Garnfene. Den har jeg en Faglia t-skjorte fra før. Men nå har jeg strikket med sokker. Dette er et ganske lite par. 35-37 står det på sokkeblokkeren. Og så har jeg brukt tå og hæl i et garn fra Unikt Garn. I Trondheim. Et lilla garn. Så de blir jo veldig sommerlige og søte. Det her er helt vanlig standard vanillasokk for meg. Lagt opp 64 masker, forsterket hel tuppen med Kitchen Stitch, maskesting i tuppen og felling her. Så jeg ser litt an størrelsen. Den passer fint til blokker nå, men jeg tror også at hvis jeg bestemmer for at det skal være et par til noen med litt større fot, så bare når jeg våter den og putter den på en blokker, da, så passer den i størrelse 38 også.
Så det var sokkepar nummer to. Så for noen dager siden så var jeg litt sånn smålei. Jeg bare, hva er det jeg driver med? Nå var jeg lei av de prosjektene jeg hadde. Så tenkte jeg det, at jeg hadde lyst til å være med litt på å strikke gullsløyfelapper. Og det her, som kanskje noen har hørt om, så er det Margrethes Hobbykrok som har en samstrikk på, eller dette er jo ikke en samstrikk, det her er faktisk, vi skal strikke lapper som hun skal sy sammen til et teppe eller to. Og så kan man kjøpe lodd på de, og så går pengene rett til gullsløyfen. Og jeg har da foreløpig tre lapper. Jeg sjekket litt med Margrethe i forhold til størrelsen, fordi jeg strikker veldig løst. Mine er 11 cm, eller 10,5. Jeg gikk ned til, det skal egentlig strikkes, legges opp, det her er jo dominostrikk, de skal legges opp 5-9 masker, strikkes på pinne 2,5. Men jeg strikker veldig løst. Derfor så har jeg gått ned til 2,25, kunne helt sikkert ha gått ned til 2 for å få like stramme som mange andre, for jeg kikket på noen andre podcastere som også har gjort det samme, og de var mindre, det så jeg. Men Margrethe sa at det går fint mellom 9 og 11 cm, og så blokkes det i riktig. Du kan også sortere litt kanskje hvis det blir veldig mange. Så jeg har altså de her. Og så har jeg en til på pinne i det her garnet her. Sånn. Hvis ikke dere vet hvordan dere strikker dominosruter, så gå inn og sjekk på Margrethes Hobbykrok siste episode eller sånn. Så forteller hun hvordan man gjør det der. Og så skal du da sende dem til Margrethe. Og hun skal da sy det sammen til et teppe som skal gå til inntekt for gullsløyfe. Og så, når jeg satt og hadde strikket den siste lappen, så jeg på fargen og bare, oi, det her var jo egentlig ganske fint. Jeg lurer på om det blir fint i et sosopabånd. Et sosopabånd, det er altså et hårbånd som er designet av Inga Semmingsen. Og Inga Semmingsen som designer har liksom kommet litt høyere opp i hjernebarken hos meg de siste uka. Og det fordi jeg har jo fortalt alle dere, jeg er ganske sikker på å ha fått med dere om gullsløyfe live-episoden 2. september klokka 4. Men det dere ikke vet, det er det at vi har fått med oss Inga Semmingsen i studio den dagen. Og det gleder vi oss utrolig mye til. Og da blir det jo også naturlig å kikke litt på hva slags designer hun har. Så da fikk jeg veldig lyst til å legge opp det her hårbåndet. Og så skal man ikke se bort ifra at det blir en genser også litt senere, for hun har utrolig mye lekkert. Men gleder jeg! Inga Semmingsen kommer også i studio på live-episoden. Og så er det jo sånn at jeg har noe på pinnene. Og faktisk så har jeg et prosjekt til ferdig. For her om dagen så jeg det at Hobby, nettbutikken, de hadde gitt ut et gratis sånn flaskeholder sånn til å ha tvers over hvis man skal på tur, hvis man bare skal ha med seg flaske. Og det fikk jeg veldig lyst til å strikke, men jeg tok rett og slett bare og gikk inn på YouTube, og så søkte jeg på flaskeholder, og så fikk jeg opp en videotutorial. Det lå det flere, både norsk og engelsk. Så jeg fant en her, og hekla meg en flaskeholder. Sort, enkelt og greit, brukte
ett nøste med, jeg tror det litt sånn DK-tjukkelse bomullskarn ifra Ops. Men den her kan jeg da ha tvers over og liksom litt ned på her og ha med meg hvis jeg skal gå en tur da, vet du, og ikke har med meg ryggsekk. Så det også var jo et ferdig prosjekt da. Så var det det her. Så sopabåndene, det må vi jo se på litt først før vi går, eller det er jo det jeg har på pinne da, ikke sant? Og her er jo det garnet. Det er det garnet, og så bruker jeg den hvit ved siden av. Det garnet, det har jeg ikke noe lapp på faktisk, så jeg kan ikke fortelle deg hvor det kommer fra, men jeg har kjøpt det second hand. Her vet du, er dette pannebåndet eller hårbåndet? Og sånn blir det da når jeg striper det. Må jo blokkes litt grann da. Første nøykord. Og så blir det så bredt hele veien da. Så blir det striper. Da tenkte jeg, det er jo fint til jeans og sånt. Det blir liksom litt sånn udefinerte striper. Jeg synes det var litt gøy. Så Sosopa-bånd ifra Inga Semmingsen altså. Ferdig neste gang sikkert. Så det er jo noe jeg skal ha med meg og strikke på fremover. Så har jeg jo noe, skal vi se, her har jeg noe, vet du. Det er det som ligger nærmest akkurat nå. Det er jo Marte Helgetun sin sommeralv i perlegrå ifra Line, Sandnes Line. Veldig grei. Altså, det var litt kjedelig å strikke de her 17 centimeterne her. Men for der måtte jeg strikke frem og tilbake, og jeg er jo ikke alltid så god på å strikke frem og tilbake. Jeg ser jo at når jeg gir kamera her, at det litt sånn, ja, det blir bra i blokkinga. Så denne er jo nok så enkel. Det er rett og slett bare litt grann her oppe. Så den mangler jeg ca. 10 cm på. Et nøstomtrent som skal strikkes på. Og så skal den bare felles rett av, så nok så enkelt. Ganske sånn. Det er jo sånn linefarga da, det garnet. Så det var altså sommeralv av Marte Helgetun. I perlegrå 38-20 fra Sandnes Line. Så skal vi se hva vi har oppi her da, vet du. Ja, jeg skriver jo show notes, men jeg følger dem aldri. Sånn er det. Jeg har lagt opp til et Sophie scarf. Og Sophie scarf er jo en grei ting. Det er bare å mokke på det. Grønnfarger er alltid veldig vanskelig å gjengi. Den er jo mye knallere enn den fargen du ser her. Den fargen er fra stul, eller garnet er fra stulen strikk. Den har liksom ligget der litt, og jeg har ikke helt visst hva jeg skulle bruke den til. Men så plutselig kom det et stoff inn på systua. Og den hadde denne fargen her, midterst inn i blomstene. Og plutselig så hadde jeg noe å bruke det garnet på, som ikke jeg visste helt hva jeg skulle bruke til. Så nå blir det et lite Sophie scarf som jeg skal ha til en kjole. Tilfelle litt småkaldt i halsen kanskje. Og den kjolen som jeg har sydd, nå kommer det altså bittelite grann søm. Jeg tror det er veldig mange av dere som der ute som også syr ved siden av strikkinga, så jeg tenker det er veldig fint.
Og dere vet jo fra før at jeg ganske glad i å matche søm og strikk. Og her ser dere den. Og den fargen som er inne i blomstene, som dere ser nå, det er den som er der i virkeligheten, men som kommer helt feil fram når jeg viser den. Men den fargen blir helt riktig vist, faktisk. Veldig rart. Men det blir altså et lite matchende skjerf til. Og det her er da et stoff fra Selfmade, som det nå heter. Jersey kjole med sving. Masse skjørt. Og så er det en retroarm her. Og det her er jersey kjole med sving av Ida Victoria, som jeg nesten alltid bruker. Jeg bare bytter ut ermene. Og så tok jeg en av ermene som hun hadde, kombinerte det med et erme fra boka, helt spesiell. Der er det en topp som har noen sånne type ermer. Så jeg har kombinert to, så da får jeg litt videre, lengre ermer. Det er jo fortsatt jersey da. Og så har jeg lagd et lite belte faktisk til. Så det er typisk meg. Matche kjole med strikk. Utrolig rart at den fargen ble så annerledes. Ja, ja. Sånn er det. Men denne her er jo en sånn fin veskestrikk. Den skal vel økes innimellom. Sikkert felles etter hvert, når jeg føler for det. Så den blir også med på strikketur neste uke. Det siste som jeg har på pinnene nå, det er jo samstrikken min, som er veldig fortsatt ganske godt i gang, føler jeg. Det har ikke skjedd noen ting siden sist, men jeg vil bare ta den opp fordi at jeg vil bare minne dere på at samstrikken, den går jo fortsatt. Det her er Festive Yoke kardigan av Skander Knits. Og det finnes en samstrikk på Ravelry-gruppa mi. Og den er det bare å henge seg på, og det er flere ferdige allerede. Åh, det lukter så deilig ull. Og det finnes masse forskjellige sånne mønster å velge mellom. For dere som ikke har sett på det. Så den ligger bare her og godgjør seg litt nå. Er liksom ikke helt inspirert på å gå på julestrikken. Akkurat nå. Nå ble det en sommertopp, og så blir det litt sånn andre prosjekter som er på nå. Men den skal jo bli ferdig til 1. desember. Og det er det mange andre som har. Jeg vet at det er veldig mange som skal være med og strikke den her. Det er bare det at det kommer noe i veien akkurat nå på sommeren. Men ellers blir det bra. Så er det sånn at jeg hadde bursdag jeg forrige lørdag. Og jeg hadde et par ønsker som jeg fikk. Og jeg fikk jo også litt garn. Jeg fikk to fra Unikt garn med et par sånne fine maskemarkører. Den her fikk jeg faktisk en til av til jul av samme dama. Så nå har jeg tre, så nå kan det bli et stort prosjekt. Det her er marine ifra Unikt garn. Holdfarga. Og så fikk jeg gavekort på Fortuna. Og så hadde jeg ønsket meg en nuppefjerner. Og jeg gikk inn på Best i test for å sjekke det. Og endte opp med å ønske meg denne. Det er en liten iltersak. Oppladbar. Har jo ikke testet den veldig godt. Men den er nok så effektiv, vil jeg si. Steamery heter den, og ser sånn ut.
Jeg skal være litt forsiktig med å anbefale den veldig grådig, men jeg har nå testet den på et par ullgensere, og da virket den veldig fint til nå i hvert fall. Så den fikk jeg. Jeg vil jo si at det litt strikkerelatert. Og så hadde jeg også ønsket meg en trillepenn. Det her en Apple Pencil, og den bruker jeg også på strikkerelaterte ting. Og det jo blant annet på Knit-kampanjen. Og den kan også veldig fin å bruke hvis man bruker bøker og har sine PDF-filer liggende og lagret under bøker. Så det jo, hvis man vil legge på en liten kommentar eller gjøre en justering, så kan det bli litt tjukt hvis man har bruker fingeren. Så det veldig kjekt hvis man har en iPad og bruker en Apple Pencil. Så det ønsket jeg meg og fikk, og jeg veldig fornøyd med den. Alt blir mye enklere. Så en liten trillestav. Så har jeg jo et par prosjekter som jeg skal starte på med til neste gang. Og de ligger liksom bare ordentlig og venter. Og begge ferdig hespet og like klare. Og den første, det jo den her Villfredag som alle strikker nå. Nesten alle strikker nå. Veldig fint alternativ til Low Note, som jeg egentlig hadde tenkt å strikke. Og det jo i dette her fine gullsløyfegarnet. Og det kan jo ikke jeg vise frem enda. Men jeg kan si det såpass at det et nydelig garn. Og jeg skal strikke en Villfredag. Det jo Wenche Roald sitt mønster. Og jeg skal kombinere det med en pløm. Alt dette her, og jeg gleder meg så fælt, for nå i neste episode så kan jeg legge opp den. Og så har jeg jo gjort klar en stor kurv. Her mine farger for Violas sommerstrikk som foregår på Facebook. Det her skal bli en helmønstret kofte, vil jeg tro, utifra det jeg ser av mengde. Jeg har lagt opp sånn her da, med fargenummer og sånn bak, sånn at jeg ikke skal gå i surr på fargene. Så jeg har brukt original, anbefalt nesten. Men bytta ut lilla fargene, for de var litt kaldere, og jeg hadde lyst på ikke riktig så kalde lilla farger. Så har valgt disse, og håper det fungerer. Håper at det stor nok kontrast på de rosa fargene. Nei, lilla fargene. Lilla fargene. De lilla. Så det ligger altså så klart, og jeg gidder ikke å strikke prøvelapp. Fordi jeg har strikket så mange kofter i finhull av både hennes design og andre design, at jeg vet hvilken pinne jeg må ha for å oppnå den strikkfastigheten som det står oppgitt. Og det jo det fine med å notere, om man noterer på Ravelry, som jeg helt avhengig av. Alle mine prosjekter ligger jo der. Denne sommerstrikken til og med allerede ført inn. Om det der, eller om man har en bok til å notere ned hva man faktisk strikker, og hvilken strikkfasthet man har, og hvilken pinne man har brukt, til hvilket garn, så det ikke alltid sånn at man må strikke prøvelapp. Man kan selvfølgelig endre strikkefastheten litt, men når det ikke så veldig lenge siden jeg strikket av finull, og jeg strikker jo nok så mye av finull, blant annet i julekofta, så regner jeg med at det nok så likt som den. Så denne gangen så lurer jeg meg bort ifra prøvelappen, og regner med at det går bra. Så jeg også så utrolig klar til å begynne å strikke på de to prosjektene. Og det blir jo faktisk, tar nok strikketiden min. Den her
Violas sommerstrikk. Jeg vet ikke om det er mulig å melde seg på lenger, men det kan du sikkert finne inne på Facebook, Viola sin Facebook-side. Den går fra 16. juni til 16. juli. Og ingen dreper deg jo om man ikke er ferdig først 16. juli, selvfølgelig. For det er jo litt ferietid og sånn. Men jeg tror jeg får nok så mye strikketid i den første, i hvert fall de siste to ukene, så jeg regner med at jeg skal klare å henge med. Og så er det sånn at på mandag så skal jeg få lov å være med på strikkekrus. Strikkekrus til København med DFDS. Og det er fortsatt ledige plasser dere. Så heng dere på hvis dere har mulighet. Gå inn på DFDS sine sider og bok en tur. Og det er faktisk, jeg tror ganske sikkert at det er under 1000 kroner for to døgn på strikkekrus. Og det kommer til å være flere spennende ting man kan lære seg. Og så, jeg vet at Nina i den glade tråd er med, og jeg vet at strikketerje er med. Og det kommer også en dansk podcaster som heter Strikk med Nille. Og det vil da være nordmenn på vei over til København selvfølgelig. Og så kommer det 100 danske på, eller 80 danske på. Og skal være med da tilbake til Oslo. Og så skal de tilbake igjen. Så på veien da fra København til Oslo så vil det jo være toppfullt. Kanskje nærmere 200 stykker. Det blir veldig, veldig gøy å være med på. Og det er Anita fra Huset ved Havet på Instagram som er med og setter i stand disse, planlegger disse her strikkekrusene sammen med DFDS. Så har du lyst til å være med og strikke på krus, så heng deg på. Og så kanskje vi ses. Kanskje er noen av dere som allerede har meldt dere på. Det hadde vært veldig, veldig gøy. For jeg kjenner ikke så veldig mange på det kruset, annet enn Nina også, egentlig. Så spennende, spennende. Vi skal gjøre en eller annen form for underholdning. Det kan jo bli ganske latterlig komisk, for det vet vi ikke om vi klarer. Men vi får se da, hva det blir. Kanskje vi spiller inn litt, som dere kan få lov å se, faktisk. Vi får se. Men da tror jeg egentlig bare at jeg skal legge på røret, holdt jeg på å si. Gi meg for denne gang. Hvis du har likt det du har sett og blitt inspirert og sånn, så trykk en tommel opp da. Og så abonner veldig gjerne. Dere er utrolig trofaste og abonnerer veldig mange av dere. Men det er noen som ikke abonnerer. Og kos dere nå i juni. Den går så fort. Nyt hver eneste dag. Og vi som bor her østpå, vi har vel kanskje litt finere vær enn dere nordpå. Men strikking gjør vi jo lell, uansett vær. Så det kan jo være en trøst også. Kos dere gjennom juni, og så ses vi tidlig i juli. Får jeg håpe. Og da har vi masse fint å vise fram. Og det blir kjempespennende, og sikkert også litt video fra strikkekrus. Så kos dere masse, så ses vi igjen. Tusen takk for at du er med og ser på. Ha det bra!